folkens, nå går jeg her med Markus, fordi jeg skal ta tatuering. Jeg skal fylle på resten på hånda, fordi jeg jo hele tiden ville tatt en bakgrunn på den tatueringen. Og nå er det tid, nå har jeg funnet ut av hva jeg skal ha. Åh, kondisen er så dårlig. Du er sliten bare å gå. Det er sånn man går og snakker. Så Markus skal være med og hjelpe meg å filme. Så vi skal ha med stativ og greier i dag, så det blir bedre bilder enn det pleier å være. Det er satt opp 2 timer. Ok. Men jeg vet at den ene timen av de 2 timene er til tegning av selve tatueringen og sånn der krem. Det skal dere finne sammen, hvordan den skal være. Ja. Så denne videoen her er i samarbeid med Attitude Studio. Attitude Tattoo Studio. Ja. Adressen og alt sånt skriver jeg i infoboksen som vanlig. Men jeg anbefaler dere alle å følge ut Miriam og Attitude på Instagram. Når skal du ta din tatuering da? Neste tatuering? Mm. Den skal jeg ta. Når jeg og Sunnøve blir kjærester, sånn at de er på rabatt. Ja, ok. Men Sunnøve har jo kjæreste da. Faen. Ja. Kjipt. Sånn er det. Herregud, jeg blir helt død, Anna. Kjenner ut som liksom, når du holder den så lenge, så er det som du har runka den. Fuck det. Det er rød mann, men sånn er livet i Oslo. Det som er at det skjer mye drastiske her i livet mitt. En i nærme familie har blitt ganske syk. Jeg vil ikke snakke noe mer om det, men bare sånn at dere vet det, så er det liksom grunnen til at jeg tar litt avstand, og jeg er ikke helt 100% at det, men hvis du vil ha en kebab, så kan vi bare gå over veien. Nei, det går fint. Det er 10 minutter på oss. Ja, men eller en Subway. Nei, jeg har spist cookies, det går fint. Litt til blodsukkeret. For de som lurer på hvor det ligger, så ligger det rett ved et busstopp her, og et trikkestopp som heter Frydenlund. Nå er det rett over veien. Here it is! Kuleste sted i hele Oslo. Skal vi til butikken for å kjøpe oss beddan. Hva blir det? Poteter og kjøttkaker. Og brun saus. Det blir bra. Jeg er atter en gang dritfornøyd som faen. Og som Miriam sa, så var det sånn når man fikk hekta sammen de to nederste tatueringene, altså sommerfuglen og blekkspruten, så nå så jeg skikkelig tatuert ut, og det er den looken jeg vil få for da. Så, men husk å følge følg dem på Instagram, da blir vi glad, vet du. Herregud, jeg er så jævlig glad til. Det går bra, eller? Du må gå, ja, ok. Nå sitter vi og venter på at potetene skal koke, og imens vi gjør det, så ser vi på mot i brøstet. Er det en ting jeg og Markus har til felles, så er det vår kjærlighet for mot i brøstet. Jeg vet at det stikker mye i hjertene til folk når jeg sier dette, men jeg og Markus synes det er bra, ok? Er det noen flere som synes mot i brøstet er bra? Svir som faen, og jeg er så øm, og hver gang jeg liksom tar sånn krem, eller hvis man drar til tannlegen og får sånn bedøvelse, så tror jeg aldri at det kommer til å gå over, og jeg tror jeg kommer til å bli sånn for resten av mitt liv. Så jeg går rundt sånn og kjenner bare sånn, ok, begynner jeg å få mer følelse tilbake.
Det er litt slitsomt, men det går bra. Går det an å få det mer norsk tradisjonelt? Kjøttkaker, tyttebærsyltetøy, flatbrød, ertestuing og mot i brøstet? Åh. Det var koselig. Ja, er det godt? Ja, kjempebra. Ja. Og vann. Flink å drikke vann. Og melk. Ja, det er to dager senere, og jeg glemte å vlogge den dagen jeg egentlig skulle vlogge. Jeg har blitt kjempedårlig på vlogge for tiden, men det er fordi at jeg er inne i en sånn her drippperiode i livet, og jeg har ikke lyst til å filme det helt tatt, egentlig. Men jeg pleier alltid å ta en liten sånn her ketchup på slutten av disse tatoveringsvloggene. Det er at det er, hvis det er vanskelig å se hva det er, så er det en rose. Og det hadde jeg planlagt siden dagen jeg tok den sommerfuglen, før også egentlig. For de som ikke vet det da, så er sommerfuglen et, eller det indikerer min ADHD. Og at jeg er glad for at jeg har ADHD den dag i dag, og da vil jeg på en måte at den sommerfuglen skal representere det, at ADHD kan være veldig fint. Og jeg ville da gjøre det ekstra tydelig ved å sette på en blomst. Også fordi at jeg ville dekke hele hånda, eller i hvert fall, ja, fordi jeg har lyst til å begynne å sette sammen sliven. Det er det det er, en rose, og jeg er da, en rose som jeg er jævlig fornøyd med. Jeg var veldig redd for at det skulle bli veldig rotete, fordi at det er så mye mønster fra før i den sommerfugl-tatoveringen. Så jeg var veldig redd for at det skulle bli, at det skulle se litt rotet ut, og den veien, den måten jeg ser det på, så synes jeg det ser rotet ut, men ikke den veien her. Men det som jeg har merket nå etter at jeg har tatt såpass mange tatoveringer, er at man begynner etter hvert å gi litt faen i, ikke mønstre, men sånn som, jeg har veldig sånn spesifikke tatoveringer. Jeg har liksom den, altså de sitter veldig sånn klumpete, skjønner jeg mener, og alle de tatoveringene jeg har betyr ganske mye for meg. Og jeg kommer fremdeles til å ta mange tatoveringer som betyr mye for meg. Det er bare det at jeg vil sette det litt sammen. Så at det er en, jeg hadde ikke trengt til å ha en rose der på en måte, men jeg vil begynne å liksom sette det sammen. Men det jeg også vil, eller ville egentlig, jeg må finne ut av hvordan jeg skal gjøre det, er at egentlig så skulle jeg tatt bakgrunnen først, og så skulle jeg tatt sommerfuglen oppå der igjen, fordi det er en ting til jeg egentlig ville ha på hånda. Men så fant ikke jeg ut av at det kunne passe før etter jeg tok disse tatueringene, og det var også en hodeskalle, eller en halv hodeskalle. Se for det er en halv hodeskalle, en halv blomst, fordi ADHD har jo også vært en negativ greie for meg da, og kan fremdeles være det, men jeg velger å ikke gjøre det fordi at jeg vil kun fokusere på det som har vært bra i livet mitt, og det som er bra, og det som drar meg fremover, sånn at jeg vil liksom ikke på en måte bli reminded på at det kan også være dritt. Forstår du hva jeg mener? Så det er vel egentlig det. Jeg er så jævlig fornøyd med Miriam, og det er flere nå som jeg har sett har begynt å dra til Miriam, og det synes jeg er så kult. Jeg har faktisk gått til Miriam i et år, cirka, i dag. Fordi jeg la ut tatoveringsvloggen, den første tatoveringen, den tok jeg, eller jeg la ut videoen den 16. desember 2017. Så nå har jeg gått til Miriam et år, og hun gjør en så kul jobb, og hun er veldig, veldig søt. Så vil jeg bare si at det kommer en psykologvlogg. Jeg har bare ikke avsluttet den enda, sånn at, fordi jeg har ikke helt, det er en ting jeg vil snakke om i den videoen som jeg ikke er helt sikker på om jeg vil snakke om enda, men jeg vil på en måte ha det inn i den vloggen, så derfor så er det litt sånn, det tar litt tid da, men jeg skal prøve så godt jeg kan og få tenkt fort, fort og gjerne. Ja, men jeg håper at dere likte videoen, og tusen takk til Markus som filmet for meg, du er en engel, linker kanalen hans i infoboksen, så gå og sjekk ut han. Jeg er glad i dere, og så snakkes vi igjen i neste video. Om en uke så drar jeg til Gol, og da blir det litt filming. Blir det filming? Mwah, hei da!